stiller kjempegjerne opp for deg, men hver gang det skjer noe spennende, så slår du meg i armen. Ja! Au! Unnskyld, Shelby, sa du noe? Skal vi bytte plass, kanskje? Jeg tåler en støyt. Jeg heter Drake. Jeg skjønner, bare fordi jeg er kvinne, tåler jeg ikke slagene. Ok, vi bytter. Hei, du er ikke Shelby. Drake, dette er Syd, Drake. Du har krutt i neven her. Unnskyld, gjorde det vondt? Tuller du, eller? Jeg tåler en støyt, jeg. Slå meg hvor du vil. Slå meg i beinet. Ingenting. Slå meg i brøstet. Ingenting. Her, slå meg i magen. Jeg bare tuller. Ingenting! Shelby-fyren er fantastisk! Jeg kan slå ham hvor som helst! Er du sikker på dette? Gjør det! Ingenting! Hei! Au! Ikke så hardt, da! Jeg har myke hender! Hvorfor gjorde du det? Unnskyld. Du kunne ikke vite det. Det er min eneste svakhet. Det og store brune øyne.